But another mineral is also present here. Several old sulfur mines are located along the riverside, and some reports have been connected to this particular mineral. Kom over Hestadkjølen, så fikk vi se lys på den andre siden til dalen, og vi så hele lia, hele Hestadkjølen nedover, og da var det se nede, så vi kunne telle bjørkene på hele lia på Hestadkjølen. Og så plutselig med at kom det så fæl lukt, det var rett svovel. Da var det opplyst i flere farver. Begge sider av veien, all snøen var opplyst. I 2004 så tok vi flere bilder etter hverandre på natta, hvor da høstdagsfenomenet dukket opp over den posisjonen her hvor svovelgruva er lokalisert. Det var flere av disse som da var akkurat på samme sted, men startet da flere minutter etter hverandre. Så den gruva her, den er spesiell for Hestdalen. But connecting the minerals in Hestdalen to the phenomenon is just another theory. The appearance of the phenomenon does not seem to follow any fixed patterns.